Ja, da er jeg på flyplassen i Mongolia. Jeg skal ta lokalfly til morgen. Jeg har fylt opp jakka mi med 7 kilo med diverse ting og vinterbuksa mi. Og prøver med kamera rundt halsen for å se om jeg klarer å komme. Det er jo maks 20 kilo her, og jeg har reist vel med rundt 30 kilo. Så vi får se hvordan det går. Ja, da har jeg levert inn bagasjen. Han glemte å veie ryggsekken min, som veier mest av alle, så nå skal jeg gjennom Securitas hvert øyeblikk, så får vi se hvordan det går, men jeg tror vekta har gått i orden uten at det blir store problemer. Tommel opp. Flyet tar maks 40 passasjerer, og det er stappfullt. Maks 30 meter langt fly. Jeg må si at dette her er ikke akkurat noe særlig betryggende. Jeg håper det går bra. Jeg skal ta dere med og vise dere nå hvert øyeblikk når vi tar av, så dere får sett litt oversiktsbilder av Mongolia. Ok. Da er jeg fremme i Moron. Dette er på flyplassen. Flyet i bakgrunnen, det er der, altså det flyet jeg har flytt med hit. Da har vi kjørt fra Moron, Kopskul, og er på vei mot Ula Ul landsby. Vi må begynne veien og bli litt sliten her. Dette øyeblikk skal jeg vise dere. Vi kommer frem til Ula Ul, og nå er vi hjemme hos sjåføren. Vi har sovet der i natt, før vi skal reise videre på hest i 3 dager. Nå har jeg sovet i natt, så har jeg sovet her inne. Nå er vi hos militæret i landsbyen Ula Ul. Jeg måtte ordne noen sånne der border permit-tillatelse for å reise innover for å besøke satanfolkslaget, visstnok. Ja, og da skal vi krysse en elv. Da har vi kommet frem til dit vi skal begynne å ri hester fra. 3 dager på hest. Vi har kjørt bil et par timer fra Ula Ul. Og det var ca. 50 km. Det tok 2 timer og 20 minutter. Nå er vi i gang med å tømme bilen for bagasje som skal losses opp på hestene. Jeg sier bare, hva i helvete skal jeg gjøre nå? Skal ri hest over her alene på hest? Fy fader, dette her blir jævlig. Jeg må skru av kamera. Da har jeg ridd i 1 time og et kvarter. Og begynner å kjenne smerten ganske tidlig. Spurte guiden min hvor lenge vi skulle ri. Men hun sier at vi skal ri til sola går ned. Nå er klokka kvart over 5. I går gikk ikke sola ned før rundt 7, tror jeg, halv 7. Så det blir litt pes. Så, yes. Her ser du at hesten min ligger stort sett bakerst hele tiden. En eller annen merkelig grunn. Jeg har skjønt hvordan jeg setter opp farten på hesten, men det gjør dritvondt i rumpa når man skal sette opp farten, for da hopper rumpa opp og ned. I tillegg til at jeg har 13 kilo på ryggen, som de ikke har, de som rir foran meg her. Så er det ekstra ubehagelig rundt skuldra og ryggen. Men dette skal gjennomføres. Tommel opp. Det verker veldig mellom beina og i ryggen. I sted så tok jeg en pisspause, og da kjente det som hele kroppen min var mørbanka. Nå håper jeg sola forsvinner snart, sånn at vi kan campe. Jeg har snødd ute i natt, så nå ligger jeg innsnødd i snø, langt ut på vidden i Mongolia. Jeg hadde jo ikke fått med liggeunderlag her. Jeg trodde jeg skulle få det av de som arrangerte dette, men det var ikke tilfellet. Så jeg har hatt en slitsom natt på, brukt jakka mi og genser som ligger på lag. Dag 2 med reising på hest. Skal ri 6 timer. Det har snødd i natt. Da er vi på dag 2 med riding. Skal ri 6 timer. Nå er vi i gang. Her har landskapet endret seg betraktelig fra der vi har vært. Det nærmer seg med litt sånn Sibir-aktig landskap. Kaldere og litt snø. Nærmer seg kvelden på Camp 2 med ridning. En dag til i morgen med ridning, slik jeg har skjønt det. Og i natt skal vi sove her. Og det som viste seg å være greia her er at det er jo egentlig en hestebod, så det var jo masse hestemøkk inni der. Og vi har bare brukt beina til å sparke vekk all dritten med der vi har satt teltet. Dette her området her er laget for forbipasserende nomader som kommer med jaktbukser og sauer og ja, det som er, slik at de kan ha sted å overnatte. Jeg oppdaget i natt at jeg hadde sår i rumpa, åpen sår. Og det er ikke rart det er vondt når jeg sitter hele tiden da. Det var blodet i boksershortsen min. Klokka er nå 7 om morgenen, og vi skal ut og ri, og jeg har fått beskjed om dag at i dag blir den lengste turen, så jeg tipper om 5-6 timer kanskje. Og det gjør seriøst vondt bare jeg setter meg ned, så skal jeg ri på hest i tillegg, så det... Nå begynner denne her ekspedisjonen faktisk å bli seriøs, for nå begynner det å ta litt på fysikken her. Det gjør veldig vondt i knærne mine også. Nå driver vi og lager opp litt kokevann til te. Og her har vi lagret all maten i natt. Og så har vi teltet vårt der borte. Det var heldigvis varmere å sove i teltet i natt. Og her har vi utsikten i dag. I går var det overskyet, tåkete. Men i dag så har vi klar blå himmel. Jeg er veldig kaldt for det, men de fjellene her ser jo utrolig flott ut. Ja, da er jeg ute og trasker. Jeg må finne et sted å gå på do. Prøv å komme meg litt unna og finne et eller annet tre og gjemme meg bak eller noe sånt. Det er rundt minus 10-12 grader. Så det tror jeg blir litt kaldt. Man fryser fort på fingrene. Så det er ikke lenge man kan holde på før man begynner å få vondt i hendene rett og slett. Fordi det er så kaldt. Så jeg får se om jeg finner et sted borte i trærne der dere ser nå, setter meg ned på huk og gjør det mitt. Mac Expedition going to toilet. Over and out. Hesten min helt jeg skal helt stoppe og spise. Vi kom fra bunnen av dalen der. Og så har vi ridd hele oppen dalen. Tatt masse viljer underveis. Det var litt vanskelig, men for det var hestene sleit når de skulle oppover. Det var jævlig bratt. Sank mye ned snøen og sånn. Da hesten min gikk berserk i stad, begynte å løpe, for det kom en hest som hadde bagasje på seg, som gikk fritt da. Den ble ikke holdt fast, og så kom denne til full fart bak hesten min, og da ble hesten min redd. Og da begynte hesten min å løpe noe jævlig. Jeg klarte ikke å tok meg liksom 150 meter før jeg klarte å stoppe hesten i terrenget her. Det var helt jævlig, med kamera rundt halsen. Jeg klarte til slutt å stoppe den, jeg falt heldigvis ikke av hesten. Ja, da har vi ridd 4 timer, dag 3 i strekk. Nå har vi lunsj her. Slapper av litt. Så er det fortsatt noen timer igjen med ringa, jeg skjønt. Nå er vi langt opp på toppen. en eller annen fjellkjede. Viser 360 graders visning. Som du ser, så er det ikke noe særlig sivilisert område vi befinner oss i nå. Nå går vi, hvert øyeblikk så får du se det første møtet med reinsdyrnomadene. Faen, jeg føler meg ikke trygg på de bikkjene her, altså. Bikkjene er gærne. Det ser ut som ulver, noen av de bikkjene. Ja, da visste det seg at det ikke var reinsdyrnomadene vi skulle besøke. Så det er jeg egentlig litt glad for, for det så litt stusselig ut med to karer der bare. Jeg hadde håpet på en større familie eller et eller annet. I hvert fall etter så lang reise, men det som viser seg da er at dit vi skal er 3 timer med ridning til. Og nå er klokka 4:30. Og terrenget er visst nok ganske dårlig for å komme seg dit, så derfor har Sherpaen bestemt at vi må sove her i natt, og så blir det 3 timer til på hest i morgen før vi kommer fram. Så heldigvis i dag så har jeg fått en bedre sal, som du ser her. Mye mykere, så de viste litt hensyn, og guiden fikk salen min, hun der kokken. Og det tok bare en halvtime, så begynte hun å klage på den salen liksom, så, og den hadde jeg ridd på i 4,5 timer. Med diverse sår i rumpa, for å si det sånn, som jeg fortsatt har. Mye smerte for å komme hit, og litt mer smerte til i morgen, så er vi framme. Ja, da er vi på vei mot satanfolket, siste ridedag. Det er så trangt her at vi må geleide hestene, hver en av oss, akkurat som å gå tur med bikkja. Det er kjempedårlig terreng, veldig bratt opp og ned. Av og til så blir jeg litt nervøs for at hesten jeg drar på bak meg skal skli og treffe meg rett i ryggen. Her er det ville peanøtter. Peanuts. Can you eat it? Eat it. Okay. I'll try one. Ja, og spiser jeg ville peanøtter fra Mongolia. Det smakte helt greit, for det mangler litt salt. Yes. This one's this side. Ah, spiste. Did I eat with the shell? Jeg spiste visst peanøtten med skallet på. Nå har vi kommet fram. Dette er første møte med reinsdyrfolka. Nå er jeg invitert inn her på te, og på den campplassen her skal jeg nå bo i mange dager fremover. Så det klør i fingrene til å begynne å ta bilder, men nå må jeg bare ha is i magen og bli litt kjent med dem og komme litt innpå dem. Ta tiden til gode, og med det håper på at de gode bildene kommer etter hvert. Nå er jeg her. Jeg har blitt med en kar opp til et sted der han pleier å ha reinsdyra sine. Fra den campen som lå i skogen, som er litt høyere oppe på fjellet. Når man pisser ute i snøen her, så kommer reinsdyr og drikker piss av en eller annen merkelig grunn. Jeg har sovet i det teltet her. Multifuel, at det er god stemning. Det er hannreinsdyra. Her er alle hannreinsdyra jeg fotograferte når de kom ned fra fjellet i går. Da var jeg langt oppe på fjellet. Vil du si something? Video? Ja, i dag er det dag 5 sammen med reinsdyrnomadene. Det viser seg det at vi er nødt til å begynne reisen tilbake i morgen, fordi værforholdene tilsier at det ikke er trygt å reise hjem senere enn dette. Hvis det snør mer, så blir det problematisk med hestene å ri over fjellene og sånn. Det blir for dyp snø, og det blir mye gåing i stedet for å ri på hest. Her er kokken laget kebab. Mongolsk kebab. Nam nam. Vi skal på do, vet du. Faen, kommer han etter meg. Det er jagen bort. Tjosj! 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 Inni det teltet her har jeg sovet i 4 netter. Og 2 netter har jeg sovet i telt ute selv. I dag skal denne familien flytte ned dette her og pakke ned. Nå pakkes teltet ned. De gjør seg klar for avreise. Da har vi akkurat tatt en episode her. Den ene hesten med bagasje som gikk løst, klikket fullstendig og begynte å løpe rundt i skogen her. Så bagasjen min var jo selvfølgelig på den hesten, så baggen min falt av. Baggen min holdt på å slepe 100 meter før den falt av. Så nå er han bagi ute og leter etter den hesten da, som stakk av. Det er klokka 8. Dag 1 hjemreise på hest. 3 dager til med hest, minst. Nå er jeg skikkelig kald på beina, det er helt jævlig. Jeg må bare hoppe ned i soveposen nå, fordi nå gjør det så vondt. Jeg bare glemte å si at i natt så var det ulver som tok noen reinsdyr på campen før vi dro. Jeg tenkte jeg bare skulle nevne det. Så det er en del ulver rundt om i skauen her som driver og lusker. Og vi har ikke med oss noe gevær. Ja, det er rep på hest igjen. Fantastisk vær i dag. Nå nærmer vi oss over opp mot fjellet. Vi er på vei tilbake til Ula Ul, men fortsatt 3 dager til med hest. Men jeg skal bare vise dere utsikten jeg har fra hesten her. Ikke verst det. Skal helt ned i bånd, så det blir et godt stykke. Nå har vi ridd noen timer på hest allerede, 3 timer, så nå begynner jeg å bli litt sår i noe, men det får bare gå. Flott utsikt, hvertfall. Ja, da har jeg akkurat fått vite at dette er den siste dagen vi skal ri på hest, før vi kommer fram til Sherpans hjem. Det er der vi leide hestene fra. Så blir det da 1 dag mindre på hest hjem enn det det var til, så det er jeg veldig glad for. Nå er det veldig tidlig om morgenen og fortsatt kaldt, men sola er på vei oppover. Og det du hører i bakgrunnen der er aggregatet. Da er McPherson Expedition ferdig på hest. Nå er vi fremme hos Sherpan sitt hjem. Og det her han bor, er her han har hestene som vi leide til ekspedisjonen.